Ole Torjus. For alle som har tilbrakt en og annen fuktig kveld på brukbar supa det siste året, bør Ole Torjus være et navn som skaper positiv gjenkjennelse. Trondheimsprodusenten, som har spilt i alle storbyene, er bekreftet til årets HV-festival. Og da Hanne Kolstø dessverre måtte trekke seg grunnet sykdom, var det ingen tvil om at det var på sin plass å hente inn Ole Torjus til årets festivalprogram. Ole Torjus er en ung og trondheimsbasert produsent som beveger seg ubundet i samtidens tendenser på klubbscenen. I tillegg til å være bekreftet til årets utgave av HV-festivalen, har han på kort tid gjort en rekke konserter i de norske storbyene. Siden han flyttet til Trondheim i august 2012, har han blitt fast innslag på Brukbar Supa, og gjorde også en populær debut på Trondheim Calling i januar. I tillegg til å være Ole Torjus, deltar han i det spennende kollektivet Rytmeklubben, som du også får muligheten til å oppleve på Tempo Camp-scenen. Kollektivtradisjonen Tro deltar derfor også trommis Hans Ure fra Rytmeklubben i liveshowet til Ole Torjus. Sammen vil de, etter eget beskjedne utsagn, gjøre sitt beste for å skape et inkluderende og intuitivt show.